Hei, nå sitter vi ut for Kongsgata 48. Der Stavanger Bymisjon smaller til her. Og her også lokalene til Stavanger Bymisjons kafé, Café Josefina. Café Josefina åpner i dag tirsdag på dagtid. De har åpent på dagtid prøveordning et par uker, men i dag er det den ordinære åpningen. Og i den anledning hadde jeg tenkt meg tur innom og snakke med Odd Christian Reme, den daglige lederen her. Kom, la oss ta en tur inn. Sitter jeg på Café Josefina, det er Stavanger Bymisjons kafé i Kongsgaten 48. Og Christian Reme, Kirkens Bymisjon, hva er det? Ja, Kirkens Bymisjon er en stiftelse. De fleste kjenner vel Kirkens Bymisjon fra Oslo først og fremst. I Oslo driver Kirkens Bymisjon et svært arbeid med masse forskjellige institusjoner, med Tøyenkirken og Bymisjonssenter og det og så. Men nå har altså bymisjoner begynt å dukke opp i andre byer i landet, sånn som i Tromsø, i Stavanger, i Trondheim. Og i løpet av noen år vil jeg tro at det dukker opp andre steder også. Og Kirkens Bymisjon er organisert som en stiftelse, hvor altså kirken gjennom bispedømmerådet og domprost er representert i styrende organer, og består da ellers av, ja, i Stavanger så er jeg den eneste ansatte. Men nå har jeg en sivilarbeider her, og så har jeg et godt korps med frivillige som er med og bærer Bymisjonens arbeid her. Kirkens Bymisjon, er det for det meste en religiøs tjeneste, eller vil si det like som en sosial tjeneste? Ja, du kan si at noen spesielle med Kirkens Bymisjon er vel at vi på en måte sier at kirken har disse to oppdragene, forkynnelse og tjeneste. Og det er klart, noen ganger går det an å kombinere forkynnelse og tjeneste. Andre ganger er det riktig å satse bare på forkynnelse, og i kirken for eksempel så vil det være høymessen. Det er jo rett og slett forkynnelse. Andre ganger er det rett bare å satse på tjenesten. Altså, tjenesten for vår neste har en egen verdi. Og, altså, om, hvis ikke det passer seg sånn å ha andakter i sånne sammenhenger, så er det like mye en god tjeneste. Og derfor sier vi også at folk som har litt forskjellig forhold til dette med Guds tro, fortsatt er likevel velkomne til å være med og gjøre en tjeneste i rammen av Kirkens Bymisjon. Fordi vi ønsker å drive en del sosialt rettet arbeid, som skal være bredt, altså, skal være for folk flest. Det er jo en litt spesiell dag i dag, for i dag er det første dagen Josefins kafé er åpnet på dagtid. Og jeg har forstått det slik at det har vært en prøveordning i et par uker nå, og jeg går ut fra at erfaringene har vært gode, siden dere gjør det permanent. Ja, altså, vi har registrert helt klart at det er behov hos forskjellige grupper for dagåpent, et sted å være på dagtid. Ikke minst i en tid hvor det er stor arbeidsløshet, hvor det er stor ensomhet og kulde i et veldig materielt orientert samfunn, så er det ganske klart at det er mange som trenger den type sted. Så nå hadde vi mer en offisiell åpning i dag for å gjøre dette litt mer kjent blant folk. Og vi inviterer herved folk inn til Josefines Café. Det er meningen at vanskeligstilte folk som selv føler at de har slite og har tunge tak å bære, de kan være velkomne her. Og folk som føler at de sprudler av overskudd og i en god periode i livet er også velkomne her. For vi ønsker på en måte å blande litt av det. Og vi erfarer jo at mange av de som kalles for vanskeligstilte også har utrolig mye ressurser. På mandag kvelder så skjer det noe spesielt i lokalene her. Ja, altså mandagskvelden er det et samarbeid med Rogaland A-senter, og den helt spesielle målgruppen der er rehabilitert rusbrukere. Og det er litt lignende måten å jobbe på som vi har på dagtid, altså med åpent hus. Med noe å bite i, og en kopp kaffe, og muligheten til å sitte og lese i avis, og vi skal få en TV-krok også, sånn at folk kan følge med på Dagsrevyen eller andre ting og sånn. Men i tillegg, annen hver mandag har vi en gjest. Og da har vi, til nå har vi hatt en veldig variert gruppe av gjester. Vi hadde ordføreren her en gang. Vi hadde, ja, i går hadde vi da Gottfred Borghammer som gjest. Vi har hatt Terje Wallestad, nattklubbvert, en gang som gjest. Og så videre. Altså, vi prøver å blande litt, og ikke minst trekke med oss en del av de som er liksom litt kjent i mediebildet. Og som gjerne sitter litt på
högre stillingar i denna kommunen och i vår by då. Så att de också får alltså folk längre nere i detta systemet får chansen till en liksom dialog och kontakt med både kulturliv, med politiskt liv, med det kommunala livet och så vidare. Och det har fungerat väldigt fint alltså, att ha såna gäster. De som blir spurt om att uppträda och som alla svenskar stiller sig som regel svärt positivt. Ja, det gör de. Till nå har väl alla med har spurt och har sagt ja, det har bara varit ett spörsmål om att finna rätte mandagen. Alltså den mandagen de har tid och anledning. Men det har varit en väldigt stor vilja till att stilla upp alltså. Och det sätter mig pris på, men är väldigt avhängig av den typen välvilja. Och i det hela så följer jag nog att Kirkens Bymission, det är väldigt spännande att jobba i Kirkens Bymission, rätt och slett för att i kirken möter jag väldigt mycket välvilja. Folk är väldigt glada för att vi är på plats här i byn nu. Och inte bara i kirken, men också bland väldigt många andra folk, så upplever jag att folk förbinder något väldigt positivt och skicklig med Kirkens Bymission. Och det är ett intryck som jag självsagt är glad för finns, som har lust att upprätthålla. Och så långt i arbetet så tror jag det är grundlag för att upprätthålla det. Och man har en del vyer om ungdomsarbete, en del arbetscentrum för ungdom, inte minst har lust att göra en jobb för. Avlastning för småbarnsföräldrar, ett annat projekt med har liksom lite på beddingen. Så man har en del ting i stöpeskjen och en del ting i Norrköpsat, bland annat Josefines Café. Vi var faktiskt inom Bymissionscafé Café Caroline på tisdag kväll och hörte Gottfred Borghammers kosseri. Ett kosseri han hållt om Stavanger på 20-30-talet och hvordan det var att leva på de tiderna. Gottfred Borghammer är en författare som har skrevet böcker om Stavanger i den epoken. Han har skrevet 2 böcker hittil. Den första heter Ett lite hus på Øvre Blåsenborg. Den andra heter Vekslende kår i unge år. Och den tredje boken, Avslutning på trilogien, heter Vandringen går videre og blir skrevet i disse dager. Vi har plukket ut noen scener fra kosseriet til Gottfred Borghammer. Noen scener som vi fikk lyst til å vise dere. En annen tur som jeg vil nevne, det er den turen til Oslo. Det var den største skoleturen som noensinne har vært holdt i Norge, ble det sagt, og det tviler jeg ikke på. Altså Sankt Svithuns skole og Handelsgymnasiet. Når vi var ferdige med skolen, så fikk vi være med på den turen. Og den varte en hel uke, og den kostet 50 kroner med opphold og reis hele veien. Det er helt utrolig. Selv i den tiden var det. Men det var mange som ikke kunne være med. De hadde ikke råd til det. Så rektor Olden sendte rundskriv til alle som skulle være med. Hvis de hadde litt over, så kunne de være med og lage et fond til de som ikke hadde. Og, altså, vi reiste om en natt med Stavangerfjord til Oslo, så overnatte vi der før vi gikk i land, og så overnatte vi siden på skolen. Vi var 4 dager der og var med på, og så alt mulig, alle ting som var serverdige der inne. Og så reiste vi fra Oslo til Bergen med Bergensbanen, og var der en dag, og reiste med båten hjem. Det var en veldig lang tur, det var 8 dager, eller ja, 8-7 dager vel. Men det var jo en billig tur i alle tilfeller, og interessant. Og det som var merkverdig der, det var, som vakte oppsikt, og det var, jeg skal lese hva Tidens Tegn skriver om den historien. De har overskrifter som er følgende. Over 300 mennesker matforgiftet i Oslo søndag. Sankt Svithuns skole var besøk utsatt for et beklagelig uheld. Bærer pølsene skylden. David Knudsen har spist av pølsene og uttaler seg om dem. Altså det var sagene, vi ble forgiftet hele flokken altså. Så det var en forferdelig natt. Det var uro hele natt. Noen var sengeliggende et par dager. Noen av jentene var særlig ille med far med det. Men lærer og alt de sprang på klosettet hele natten frem og tilbake. Jeg skrev et brev hjem, jeg var 7 ganger på den ene natten. Så det var en alvorlig ting. Men jeg kunne ikke, restauratøren benekte at det var pølsen, det kunne være kål, det var pølser og kål. Og så var det semulje grød efterpå. Men jeg kunne ikke skjønne hvorfor det var.
og de inviterer hele redaksjonen i Tidens Tegn å komme og prøve å spise pølsene og se om de blir syke av det. Men de betakker seg å gjøre det. Men når alle disse 100 var syke, så må det jo være noe galt. Det kan ikke være samtidig. Så det var en av de opplevelsene jeg hadde da i den tiden. I disse. Så er det jo det at det kom, for eksempel radioen kom i den tiden som vi levde. Og det var jo en meget stor oppfinnelse. Vi hadde jo hørt at det var noe, at de sendte morse fra Stavanger til Amerika. Det måtte vi bare akseptere, det lå seg gjøre, og omvendt. Men de som er eldre, så gamle, jeg tror ikke det er noe så gamle stort her, men det var jo fryktelig å høre på for de som da siden fikk radioapparater, for det forstyrrer jo noe enormt. Så skulle de tegne en lage et kringkastingsselskap i Stavanger. Det skulle hete Rogaland kringkastingsselskap. Og de håpte at de skulle få lov av telegrafstyret å få drive den stasjonen. Og det var mange i byen som tegnte seg, sånn velstående folk tegnte seg. De tegnte 30.000, og de la ut til offentlig tegning. Og jeg var en av de første som skjønte meg, for jeg skjønte at dette var et medium som var interessant. Men det, selv med min aksje, så ble det ikke nok til å skape det kringkastingsselskapet. De hadde en prøvesending en uke fra Platå skole, og jeg fikk lagt selv en sånn krystallapparat på brandvakten. Det var sønn til brandmesteren der oppe, Knudsen, som lagde det, for å tjene noen kroner på det. Men, og det, jeg glemmer ikke det, den første gangen jeg fikk høre i det krystallapparatet, de sendte fra sånn et lokalprogram, det var et Sandnes-program de sendte, det var en veldig opplevelse, hørte, satt palas i time hvis lenge de sendte det. Men så ble det slutt med det, og det, men siden kom vi det offentlige til.